Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag så det video nummer 4. Dette siste videoen i månedens bloggserie som har vært back to school. Og i dag så skal vi da vise fram litt lunsjideer, for det spurte Siv om vi kunne inkludere, og selvfølgelig ville vi det. Det første vi skal lage en wrap, og dere vet hvor godt jeg og Guro liker det, så vi måtte selvfølgelig inkludere igjen, men det her en litt nyvri igjen. Selvfølgelig så trenger man wrappen, vi bruker bare den fra Old El Paso. Så trenger dere sennep, vi har tatt fram to forskjellige alternativer her. Dere har Iduns pølsesennep, hvis dere liker den best, eller så har dere Dijon sennep. Kalkunpålegg, fordi vi går nå for magert pålegg, og da kalkun eller kylling best. Også agurk. Dere kan også bruke paprika hvis dere heller liker det. Vi begynner med sennepen, og da bare tar man så lite eller mye som man bare vil. Sennep også veldig godt sammen med servelat, så du kan ha det i wrappen din hvis du vil det. Da bare sprer vi sennepen ut på lumpa. Så legger vi på rikelig med kalkunpålegg, så jeg bruker 3 skiver som jeg legger bare på tvers sånn. Så for å skjære agurken, så bruker jeg en sånn skreller. Du kan også bruke ostehøvel, og så bare skal vi lage strimler, men da tar jeg av bare det ytterste skinnet sånn, og så lager vi en strimmel som vi kan legge over sånn. Jeg tror faktisk jeg vil ha 2. Og sånn. Ruller vi den sammen. Deler den i 2. Jeg skal nå pakke matpakka mi med wrappen, og da bruker jeg den utrolig smarte matboksen her som jeg kjøpte i fjor. Den her kjøpte jeg på Kitchen, og da har du 2 rom her. De 2 rommene her skal jeg bruke til snacks, for det er jo greit å ha med seg noe mellommåltider. Så jeg legger opp i en bar, og så legger jeg opp i en Biofood Protein Hit, som vi har fått i en pauseboks. Så blir det snacksen min løpet av dagen. I dette andre rommet her så legger jeg wrappen. Og da kan du selvfølgelig skjære opp litt gulrot og legge ved siden av her. Lunsj nummer 2 en veldig enkel, grei og kjapp lunsj. Dette kan gjøres den kvelden før, for eksempel. Og du trenger bare 3 ting. Yoghurt selvfølgelig, for det jo stjernen i showet. Så bruker vi blåbær. Har du noen annen frukt du liker bedre, så bruk det. Og så trenger du litt havregryn. Yoghurten skal jeg lage i den matboksen her. Dette en helt genial matboks. Det egentlig en salatmatboks som du da kan ha salaten i, og så har du en liten sånn et beger i topplokket som du kan ha dressing i. Jeg skal lage yoghurten. Hvis Guro skulle hatt det her til lunsj, så hadde hun brukt gresk yoghurt i stedet, for da blir det litt sunnere. Men vi bruker bare Tine yoghurt med vanilje. Da skal vi ha yoghurt i begeret vårt, så jeg kommer selvfølgelig ikke til å fylle det begeret her, for da hadde man hatt yoghurt til hele klassen, tror jeg. Men jeg tror jeg tar 3 av den øsa her. Blåbæra legger jeg bare på toppen, så da kan man egentlig bare helle opp i hvor mye blåbær man vil ha selv. Blåbær godt. Vi tar så mye. Du kan selvfølgelig ha havregrynen oppi her også, men jeg skal fylle det oppi den lille begeret som hører til på toppen av lokket. Jeg bruker målesida som Guro fikk av det. Men heldigvis så går mesteparten oppi begeret. Og da kan man bare ha det oppi her til man skal spise lunsjen, og da bare heller man det over. På med lokket, oppi med boksen. Skjea må med. Da har vi kommet til tredje og siste lunsjideen. Hvis dere syns jeg har blitt litt mer sminket siden sist, så det fordi det har gått noen timer siden jeg filmet det andre. Så jeg har rekt å sminke meg i mellomtida. Det dere trenger for den siste lunsjideen, det et godt grovt brød, pickles, frokostsalat og kalvrullade. Du kan også bruke ribberull hvis du finner det. Eller kalkunpålegg, kyllingpålegg, egentlig hva slags kjøttpålegg du liker best. Du trenger 2 brødskiver, og så skal vi da smøre litt sånn frokostsalat. Det ble mye. Vi får det her på begge skiver, for du smører litt på begge sider, sånn at
det skal fungere som en slags lim, eller hva man skal kalle det da. På med kjøttpålegget. Det blir jo lagt over hverandre, så vi holder med tre. Picklesen tar jeg også skjærer i litt tynne skiver. Og så legger vi det på brødskiva. Det her skal vi da bare ha på den ene siden. Flopper vi den andre brødskiva over. Og så opp i matboksen. Og da lunsjen klar. Det var lunsjforslaget vi hadde denne runden. Legg gjerne igjen en kommentar der dere gir oss et lunsjforslag. Tusen takk for at dere har sett på den bloggserien her. Neste måned blir det Lookbook som er bloggserien, så vi gleder oss veldig til å vise dere blant annet en vi har filmet sammen med mamma. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!